Brussel bor det mange nordmenn som på forskjellig vis er involvert i organisatorisk, diplomatisk og kommersielt arbeid rettet mot EU og det europeiske markedet. Så mange at lokale norske krefter høsten 2022 like godt etablerte et lag av Europabevegelsen i EU-hovedstaden. 12 minutter Europa har snakket med lagsleder Ingvild Baustad Guen i ikke fullt 12 minutter. Men det er ikke så mye om å gjøre. God fornøyelse. Ingvild, det er ikke første gang Europabevegelsen i Norge er representert med et lag i Brussel. Kunne du si litt om hva det var som fikk dere til å prøve igjen, og hvordan gikk alt sammen til? Ja, det var jo et europalag her i Brussel for noen år siden, men det hadde vært inaktivt i noen år. Og så var det min styrekollega Erlend Hansen, det er han som leder Arbeiderpartiet her i Brussel, de har et lag her de også. Han tok initiativ til oppstarten og ville ha med seg folk. Og det var ikke vanskelig å få med det. Det var flere som ønsket å være med i styret. Og vi hadde et oppstartmøte 27. september. Det var faktisk så mange som ville være med i styret at vi måtte takke nei til noen. Så det er stort engasjement, og jeg tror det henger sammen med at det er veldig mange av de som nordmennene som er her i Brussel som ser litt ekstra tydelig hvor viktig EU er for Norge. Særlig nå i etterkant av både pandemien og Ukraina-krisen som pågår, at hvordan EU vokser på disse krisene. Så det er mange som ønsker å engasjere seg for Europadebatten i Norge også. Men vil du si at Norges EU-avhengig blir ekstra tydelig når man selv befinner seg i utlandet? Særlig når man befinner seg her i Brussel, så vil jeg si det. Man ser veldig tydelig hvor viktig EU er for Norge på så mange arenaer. Så da føler man at man virkelig må prøve å bidra til at det blir en europadebatt i Norge. Du, når denne episoden går på lufta, så har jo laget, som du nettopp selv var inne på, knapt eksistert i et halvt år. Kunne du si litt om hvordan dere har brukt den tiden? Vi har jo hatt styremøte månedlig cirka, og vi har allerede hatt et arrangement som vi hadde i november, der hvor vi hadde korrespondent for energi og klima, Alf Olavsk, og en svensk EU-parlamentariker, Karin Karlstro, som snakket om Norge og utenforskapet i forbindelse med at det var et slags, hva skal man si, jubileum for at Norge stemte nei til å være med i EU. Og det var veldig spennende. Da hadde vi gjester som kom og hadde en uformell debatt. Og så planlegger vi jo for flere arrangementer utover våren, og vi har mange spennende ideer på plakaten. Altså, Europabevegelsen i Brussel er antagelig det europalaget i hele Europabevegelsen som har størst kompetanse på EU i medlemsmassen sin. Hvilke folk er det som er med? Og kunne du sagt litt om størrelsen på laget? Ja, det er jo helt riktig det. Vi har masse kompetanse på europapolitikk og europapolitiske saker her i laget vårt. Det er folk fra EFTA, EU-delegasjonene, NATO, folk som jobber i kommisjonen og andre EU-byråer. Så det er veldig mange som sitter tett på mange av de prosessene i EU som i veldig stor grad angår Norge. Og det er spennende. Ja, vi er vel rett under 30 medlemmer per dag. Men jeg vet at det er veldig mange nordmenn her i Brussel som er medlem i Europabevegelsen, men som ikke er medlem i Brussel lokallag, fordi de er medlem i Oslo, sannsynligvis. Så det er bare å bytte adresse og sende mail til Ragnhild. tror du at Europalaget deres kan det fungere som en slags utpost og en informasjonsressurs og kompetansebank for Europabevegelsen hjemme i Norge? Hvis vi kan bidra til det, da er det veldig fint, og vi vil jo gjerne det. Vi er allerede i dialog med Europabevegelsen sentralt om hvordan vi best kan sette det i system. Altså, som nevnt så er det jo veldig mange av medlemmene våre som har
mye kompetanse på EU, og som veldig tett på en del prosesser som det kan være nyttig for Europabevegelsen sentralt å ha innsikt i når de skal ut og snakke og i debatter og kronikker og i det hele tatt. Så vi ønsker å være det i den grad det også er noe Europabevegelsen sentralt vil da. Men nå har jeg jo forstått at Europabevegelsen ikke er den eneste norske organisasjonen, du var inne på Arbeiderpartiet nå nettopp, som er representert i EU-hovedstaden. Hvem er det vi finner ellers der nede? Utgjør det et miljø, de forskjellige organisasjonene der nede, som samhandler på noe vis? Ja, du nevnte det Arbeiderpartiet er representert her. I tillegg så er det et lokallag av Venstre her, der hvor vi faktisk har to av styremedlemmene våre fra. Og det er vel snakk om andre politiske partier lokallag også, uten at jeg tror at noen av de er veldig aktive per i dag, men det er litt til og fra. Her i Brussel så er det jo sånn at folk gjerne er her i noen år i forbindelse med en jobb, og så reiser de enten videre eller tilbake til Norge. Så sånne ting er litt personavhengig. Men det er jo selvfølgelig andre organisasjoner. Altså, du har jo både LO og NHO er representert her, og det norske selskaper, mange store norske selskaper, KS er her. Så det er et stort norsk miljø. Ettersom vi ikke har eksistert så lenge, så har ikke vi kommet så langt som til å liksom lage eller bli med i noe som stort felles organisasjonsmiljø, men vi tenkte jo at det kunne vært naturlig for oss å i alle fall uformelt ta kontakt med de andre organisasjonene og høre om de ville være interessert i å gjøre noe sammen med oss. Så det er absolutt en mulighet det, og da kan vi jo komme i kontakt med flere nordmenn og prøve å rekruttere flere medlemmer og i det hele tatt. Du, hvordan ser timeplanen ut for Europabevegelsen i Brussel for det kommende året? Ja, vi har, som jeg nevnte innledningsvis, mange spennende arrangementer på tapetet. Det første som kommer til å finne sted er et arrangement med tema brexit. Og da har vi vært så heldige å få med oss han som tidligere var leder for britiske Labour i parlamentet, Richard Corbett. Det ikke er noe hemmelighet at ikke er noe sterk tilhenger av brexit. Og så har vi fått med oss Georg Grikeles, som er nordmann, men som jobber i kommisjonen, eller tidligere jobbet i kommisjonen. Og han var nærmeste rådgiver til Michel Barnier, som var EUs sjefsforhandler for brexit. Så det er to personer med veldig mye kompetanse på akkurat det temaet. Og det blir kjempespennende. De skal ha innlegg for oss, og det blir mulig for medlemmene våre å stille spørsmål. Da. Det blir en spennende diskusjon, tror jeg. Mm. Det skal vi ha i begynnelsen av i februar. Og så har vi jo tenkt å ha arrangement med tema helsepolitikk, for eksempel. Se på hvordan EU har utviklet en ny satsing på helsepolitikk. Politikk i etterkant av pandemien. Der har vi en av våre styremedlemmer som jobber i det nye oppstartede HERA-byrået. Og vi har temamøte om krigen i Ukraina på tapeten, og vi har veldig mange andre gode ideer som styremedlemmene har kommet med. Så det blir mye som skjer fremover. Jeg blir litt fristet når du begynner å snakke om helse, til å smette inn et ekstra spørsmål til deg om nettopp det fenomenet, eller om det temaet. Vi har jo en forestilling om at Norge er veldig langt fremme når det kommer til velferd. Men du som bor i et EU-land, det EU-ste av alle EU-land, vil jeg vel kanskje si, vil du si at det kanskje er en ufundert myte at vi er så veldig langt fremme i Norge på det feltet? Det har jeg dessverre ikke noen grunnlag for å uttale meg om, fordi som ekspert her i Brussel så omfattes jeg av litt andre ordninger enn det belgere og andre EU-borgere gjør. Jeg har jo opplevd at det vi har vært borti av velferdssystem her har fungert helt utmerket. Og,
og på flere måter også bedre enn jeg har opplevd i Norge. Men det er klart, det er satt opp på en annen måte her i Belgia enn det i Norge, så det er veldig vanskelig for meg å sammenligne på generelt grunnlag velferdssystemet i Belgia og Norge. Men det er veldig bra her. Det er. Helt avslutningsvis, hvordan, om man nå skulle slumpe til å bo i Brussel, hvordan kan man melde seg inn hos dere? Ja, da er det bare å gå inn på nettsiden til Europabevegelsen og melde seg inn og velge lokallag eller Europalag Brussel. Og da vil dere begynne å få e-poster fra oss med invitasjoner til spennende arrangementer og i det hele tatt. Eller så kan dere jo gjerne ta kontakt med oss også på e-post eller på Facebook eller på Instagram, der vi er. Og der, Ingvild, tror jeg nesten vi må sette strekk. Tusen takk for praten. Tusen takk for at jeg fikk komme. Jeg heter Jarle Petersson, og du har hørt en ny episode av 12 minutter Europa. Husk å abonnere på podcasten, så får du et varsel når vi slipper nye episoder. Og ikke glem å følge Europabevegelsen i de sosiale mediene, for som vi alle vet, det kan aldri bli nok Europa. Og for all del, del gjerne podcasten med alle du kjenner. Samme hvor du bor i landet, kan også du melde deg inn i Europabevegelsen. Besøk europabevegelsen.no og bli en del av alt det spennende som foregår i disse brytningstidene. Det er nå det gjelder.